Hvordan kan vi møte samfunnets behov for infrastruktur og samtidig fremme et lavere utslipp av CO2? NCC et av de ledende bygg- og eiendomsutviklingsselskapene i Nord-Europa. Vi arbeider kontinuerlig med å utvikle holdbare og kostnadseffektive veier for fremtiden. Vi vil være ledende innenfor holdbarhet, og vi vil tilby produkter og løsninger som hjelper våre kunder i å redusere sin miljøbelastning. NCC Green Asphalt et eksempel på vår tekniske utvikling, der vi gjennom å produsere asfalt ved en lavere temperatur, senker CO2-utslippet med opp til 30%. Vi stolte over å kunne produsere og tilby våre kunder en grønnere asfaltmasse. For eksempel senker vi temperaturen på asfalten med rent vann i stedet for ekstra kjemikalier. NCC Green Asphalt både bedre for miljøet og har like lang holdbarhet som tradisjonell asfalt. Lav produksjonstemperatur gjør det mulig å tilsette mer granulat. I tillegg til vårt arbeid med Green Asphalt, utvikler vi kontinuerlig våre asfaltfabrikker til å bli mer miljøvennlige for å innfri de høye miljøkravene vi har frem til 2020. Takket være metoden NCC Green Asphalt, reduserer vi også utslipp av nitrogenoksid og svoveldioksid. Vi kaller det NCC Green Asphalt, en metode som holder i lengden.